Vegard Bakke Larsen fra Namsos. Og han, mine damer og herrer, han driver med sånn racermaling. Han maler fortere enn lynet. Og i løpet av to sanger nå så skal han tegne, eller male selvfølgelig, et flott maleri, som jeg tror er det bandet her. Jeg tror det er bare, jeg håper i hvert fall. Og det skal vist være helt fantastisk. Så vi setter i gang, vi er jo mye for lenger. Før vi se. Ok, are you ready? Are you ready? Ok. Se på andre her da. Helt fantastisk. Det var utrolig. En stor applaus til Vegard. Utrolig bra. Det er jeg om å si da, at det går an faktisk opp.